Hei og velkommen til Salo og dette flotte fotballanlegget som ligger bak meg her. Her på disse banene har Eik Tønsberg hatt en ukes treningsleir. I den forbindelsen så har vi snakket med et par av spillerne for å høre hvordan de har hatt det her nede, og hva de tenker om den kommende sesongen. Treningsleir her i Salo, like utenfor Barcelona. Hvordan har dagene vært? Jo, hittil så har det vært veldig deilig. Vi har jo vært relativt heldige med været. Så det er veldig deilig å være her, samle alle sammen og få trene på veldig fine baner. Så vi er fornøyde. Jeg synes det har vært veldig bra. Så føler jeg liksom at vi får samlet hele laget da, og øvd på de tingene vi trenger å øve på. Og hvor vi skal spille forskjellige øvelser. Og, ja. Synes det er veldig bra. Det er veldig deilig. Treningsforhold er veldig fine. Det er veldig bra baner, og været har jo vært så som så, men det er deilig temperatur å trene i. Det har vært veldig bra. Jeg har ikke vært så veldig heldig med været, men ellers fotballtreningene og det sosiale har vært veldig bra. Treningene, hva har dere hatt mest fokus på så langt? Vi har hatt veldig mye fokus på det defensive, og resten av uka skal vi ha fokus på det offensive. Så vi har lært mye nytt og vært veldig bra. Vi har fått øvd litt mer på plassering og sånne ting vi kan stå litt mer stille på, og det tror jeg vi får mye igjen for. Vi har fått ny serie i år med noen andre lag fra Oslo, noen fra den gamle ligaen deres. Hvordan tror du serien blir? Jeg tror det blir veldig morsomt, for vi har jo ikke noen kunnskap om disse lagene før, og har flestparten av lagene vi aldri møtt. Så jeg tror det kan bli morsomt. Det er jo mye andre lag til de lagene som har toppserielag. Så jeg tror det kan bli veldig tøff motstand, men jeg tror det blir morsomt å prøve oss på det nivået, da, og kanskje lag vi ikke er så veldig vant til å møte. Det tror jeg blir veldig spennende. Det er jo, vi er veldig usikre på hvor nivået ligger, i og med at det er mye andre lag til toppserielaga, men vi har en målsetning på topp 6, så det vil si at vi må slå alle førstelagene. Og det tror vi at vi skal klare. Jeg tenker det blir veldig spennende, for da kan vi se litt sånn nivået på toppserielaga, eller sånn andre laga deres da. Så da har vi liksom noe spill å se opp til da, at det forventes litt mer av oss nå. Jeg tror det blir veldig tøft. Jeg tror det blir innenfor en liga, så blir det to. Liga, jeg tror det blir helt to forskjellige verdener, for det er jo de lagene vi har pleid å møte som er liksom vanlige i andre divisjonslag, men så er det jo de toppserielagene på en måte da, som tror jeg blir en helt annen verden. Det blir veldig tøft og en bra trening, men vi må være på. Årets sesong, hva tenker du sånn, i forhold til personlige målsetninger? Personlig målsetning? Jeg vil gjøre det best mulig selvfølgelig. Hjelpe laget med å vinne kamper og gjøre mitt aller beste hele tiden. Trene godt og være i form. Målsetningen min er først og fremst å holde meg på førstelaget, at jeg får lov å spille andre divisjonskampene. Og utover det så er det rett og slett bare å trene godt gjennom hele perioden og holde meg skadefri. Først og fremst er det å holde et jevnt nivå, da. At jeg klarer å holde meg på toppen der jeg føler jeg burde være selv, og så forhåpentligvis komme og prøve å få spille videre med toppserieklubber og prøve oss på litt høyere nivå. Jeg har lyst til liksom å komme og få mye spilletid på førstelaget, og så bare jobbe hardt for det og vise interesse til treneren. Og jeg har mye egentrening, så jeg prøver liksom å bli så god som jeg kan, og så være veldig fokusert på treningen. Og selv om hvis jeg for eksempel kommer da på andre laget en stund, at jeg da viser meg heller der enn i stedet for å bli lei meg da, så tror jeg at det blir bra. Og i fremtiden, hvor langt vil du nå? Det var gøy å spille i toppserien eller første divisjon eller noe sånt. Det er litt høyere opp og føle at du er litt god da, liksom. At du får vise deg litt til folk. Så jeg tror det kan gå hvis man jobber veldig hardt og er målrettet. I fremtiden regner med at du vil nå så langt som mulig. Ja, det er det som er drømmen da. Og helst Tyskland. Ja, jeg gjør jo det. Jeg vet ikke akkurat når, men når det kommer til å skje. Men tar på en måte et steg av gangen.
Jeg gjør bare mitt beste hele tiden. Altså de nærmeste årene så blir det å fokusere på skolen i kombinasjon med fotballen, og også litt jobb, så sånn sett så synes jeg det er greit å holde meg i andre divisjon. Og spilte jeg i første divisjon i fjor, og synes jo at det var veldig gøy, så om mulig så har jeg lyst til å spille der igjen. Hvis jeg ikke rykker opp, så blir jo du med opp. Selvfølgelig, det hadde vært veldig gøy. Og for at du så på, har du lyst til å se en høydepunktvideo fra Eik Tønsbergs treningsleir. Kan trykke opp i hjørnet her. Ellers så følg oss gjerne på sosiale medier, spesielt på Facebook hvor vi legger ut bildegallerier. Eller du kan gå inn på nettsidene våre og lese artikler. All informasjon ligger i beskrivelsen av videoen. Ta en titt, så ses vi.